stuck in a frantic phase. I can make it so. Ja, da er vi her. Preikestolen. Finally. Her kommer de. Jeg vet ikke hvem som tok stortrommet. Jo, han med Egil. Egil Guttormsen. Hvordan tror du det ligger med han da? Ja, jeg ligger jo før. De startet litt før oss, men jeg regner med å ta det igjen snart. Jo, den trommet er fortsatt tung. Den som jeg har lovt i. Det gir meg ikke. Det er litt ting og tang som er blitt bært opp i dag. Hva var første skjuten? Kalt. Men very satisfying. Jeg tror du skal være redd for å få enda litt mer til Røysen Høyre, altså. Come on, go! Kjør musikk! I've been so alone.